Yo, hei, halla, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og i dag så skal vi se om vi får rank 1, rett og slett. Så jeg håper du klar for det. Før vi hopper i det, klink gjerne igjen en like, abonner om du ikke har gjort det, så kan vi rett og slett bare kjøre rank 1-rushet vårt i Vikingliga. Come on. Vi kjører på med de siste matchene her, vi gjør det. 8 kamper igjen, vi er, hva er vi da? 10-2 tror jeg vi er. Det er jo faktisk, rank 1-drømmen lever ennå. Den gjør jo det. Vi må gå 6-2 da, hvis vi skal få til det, men vi får gjøre et forsøk her. Med boysen 4-3-2-1 to glory her. Skal vi se her da hva vi får i første match i denne videoen. Talisca. Den er ny. Luka 1-0. I don't make the rules. Det er boysen der. Se der ja. Ja. Han spiller jo 5 bak. Hva skal jeg gjøre med det da? Det er alltid de med litt svakere lag som bare er cracked. Jeg lover. Nei, hva er det for en passning? Mahrez. Hva er det han er pønske på? Fy søren. Deilig Rivaldo. Det var, han ga meg det målet der. Han gjorde jo det. Der Rivaldo. Med høyre og greier. Rivaldo skal virkelig pushe oss opp mot rank 1 her jo. Så skyter jeg vanlig, og så går det. Jeg trodde jeg bomma. Jeg måtte skli. Det funket nesten. Så bommer han. Det var fortjent når han får 100 rebounds. Nei, så bommer jeg. Jeg vil score med fella. Så da gjør vi det. Nei, fella! Hva gjør du? Vi er vant da. Vi er 11-2. Det er håp her ennå. Hva møter vi her da? Oi. Nakata og Raul, er det det? Ja, ok. Ja, han skårte han. Han holdt på ballen i 4 FIFA-minutter og skårte. Det var jo kickoff, bare at det skjedde 4 minutter inn i matchen. Nei. Så skårer han igjen. Wow, han fikk nesten mål til. Hvordan driver Benzema fortsatt og herjer mot meg hver gang jeg møter han? Nei, nice, hadde jeg timet han så kanskje. Nei, passningen der. Nei, spill på Rivaldo da, det er det jeg sikter på. Jeg tror det blir vanskelig å snu det her, for jeg har jo ikke ballen. Ja, ok, greit. Det er brasse det. Så rød time igjen. Det er dårlig av meg. Det var faktisk litt close det der. Nei, jeg tok egentlig ballroll scoop der. Nei, så dårlig passning. Jeg må kjøre konstant press, fordi han er veldig glad i å holde i den kula her. Nei! Fy søren så flaks. Ikke off. Nei! Ja! Fy søren. Ikke noe kickoff her nå. Hadde jeg bare ikke sluppet inn de to tullemål. Det er så teit. Bare, det er så lett å holde i kula. Og så skårer han den kickoffen der på slutten. Det er så teit. Nå kan vi kun tape 1 her. Hvis vi skal få rank 1. Hva møter vi her da? I siste jakt på... Oi, første player of the month, Salah. Og Casillas. Der ja! Reverse Elastico, bare klink. Kan ikke vi bare gjøre det der veldig mange ganger til? Der! Jeg prøvde å time, men det klarte jeg ikke. 2-0, fint det. Oi, jeg skjøt midt på keeper. Og der sikta jeg faktisk midt på keeper, jeg vet ikke hvorfor. Der! I det Gosens skårer sitt første for klubben her. Goalsens. For en ball. Så chipper jeg den, og så klarerer han. Wow. Oi. Han tok luka på meg, dere vet jo hva det betyr. Det er egentlig 3-1 da. Gosens har vært bra. Jeg liker han, jeg vet ikke om jeg synes kanskje Lorente er bedre, men han har søren meg vært en beast på midten der. Nei, stang ut. Gosens. Oi, hva gjorde jeg? Jeg prøver det. Ja, men han livet til slutt der. Rått.
tok bare 70 in-game minner. Ja, men vi har Shareplay Swass-bassen. Kommer inn her med rank 2 rewards, ass. Neymar. Ok. Kanskje all. Neymar. Ja, fordår. Neymar. Akunia ser faktisk bra ut da på supersøp på midten eller noe. Broren min. Megapack. Kom igjen da. Få noen sånne her numbersøp her, tenker jeg da. Kramaric. 100k pack. Oi. Ok. Ja, men Norman og Davila. David Villa. Mendy. That's huge, man. Det får vi se nå. Neymar her. Buff, buff. Men hva møter vi i matchen her da? Åh, sølv! Er det gifta eller? Lego Star Wars? Ikke noe sånn her fake her da. Hvorfor? Hvorfor? Jeg kommer aldri til å skjønne hvorfor folk gjør det der. Får vi prøve igjen her da? Roy FC. En bappe og greier. Møter vi sikkert en syk spiller her i stedet. Hvorfor blir de der passningene så sinnssykt harde i dag? Nei! Ja! Rivaldo! At han fikk den på venstre er så viktig, for ellers hadde den bomma. Rebound season. Å, den er fin. Nei, men ikke sånn da! Der! Nei. Nei, jeg grønner den jo, så går den over. Så skårer den. Da skårer vi kickoff, deilig. Rivaldo, det er høyre bein, ass. Jeg kan jo ikke spille passninger med den gang, vet du. Der! Deilig, Mores. Jeg bytter til 4-2-3-1. Litt mer defensivt her nå. Jeg må ha bekkene på hold igjen. Nei, så blåser jeg den over. Sjekk fella! Sjekk fella! Oh my days! Han er det beste supersubben i verden. Felle. Nei. Sjekk! Fella inn hit! Åh, det var jo hat-tricken. Ja, og igjennom. Ja, men jeg vant. Det er håp. Ja, men vi har rewards her. Neymar nå, kom igjen. Kom igjen. Norman. Neymar, kom igjen. Goi, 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 goi. 100k pack da. Få en sånn der numbers up. Kom igjen. De 100k packs her i vårt som jeg har åpnet for folk i dag har vært atrocious dårlig. Kom igjen. Selvfølgelig. Goi, goi, goi. Og Klaus og Everton. Dette er en av de beste jeg har sett i min stream i hvert fall. Det er bra at den ikke poppet opp da, for da hadde vi jo fått hjertet i halsen her. Hva møter vi her da? Kom igjen da, noe her. Lyngby Ballklubb, ja. Det er jo akkurat det jeg har veldig lyst til å møte nå. Åh! Juleanden! Takk, skal du søren meg ha? Fy søren, takk! Hva møter jeg her da? Eskil. Samuel er to jo. Nei, så bommer jeg der, Theo. Der ja! Deilig din jo. Ja, men så skårer han kickoff. Fy søren din jo, der er du rå. Ikke noe kickoff her nå, please. Han la inn, ja. Det funket fjell å legge inn der. Stod de bare på rekke og rad og ventet på tampen der. Luka, det er egentlig 2-1 til han her.
Der ja, det så nydelig det. Nei, jeg prøvde elastiko og så feilet jeg. Der ja, nei! Nei! Ja, nei! Donnan hans jo på noe greier. Jeg grønner han. Åh, nå skårer han. Se, Donnan min driver med sånn der, liksom. Åh, det så fint spill! Nei! Donnan hans har jo attribute card eller noe. Hvorfor gjør ikke min sånn? Ja! Rebound, I'll take it. Der Donna. Der Donnan min nå. Ja, men vi kan få rank igjen. Vi trenger en seier på to kamper. Så har vi rank igjen. Hva møter vi her da, i matchen om opplegg? Messi, Mbappe. Biff, Mellerup. Det her en pro eller noe? Pro. Åh, gubbers. Så det pro da. Åh, Rivaldo. En se. Ja, så skårer han. Han kommer til å score igjen. Ja, det skårt den igjen. Da jeg nødt til å score kickoff. Der ja! 2-2. Nei, det bra spilt han det der. Så funker det der. Deilig. En til. What? Åh, så teit! Så ender det opp at vi har en kamp, og vi må vinne. Jeg hater det. Da får vi gå i siste match da, og prøve her. George Best. Benzema, han kommer til å banke meg. Åh, fy søren og deilig! Jesper Petz, my man. For en unit. Det rank 1. Ja, men jeg har fått så mye seier. Jeg har rank 1. Åh, fy søren, jeg har fått rank 1 igjen. Det lenge siden. Ultimate pack og to premium Team of the Week packs. Get in. Kan jeg få Neymar? Det hadde vært så nydelig. Ben White. Ja, men jeg må ta han. Jeg må ta Ben White. Jeg må ha Arsenal-gutta mine. Sorry, Klaus. Venstre. Ai, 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 ai. Jeg får ta Nordmann her, da. Fy søren, det dårlig. Ai, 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 ai. Ja, bra. Kult. Det var Redpicks. Det alltid hype. Jeg får jo aldri noe bra i Redpicks. Det jo helt lattelig. Ultimate pack først. Få en sånn der numbers up, da. Hvis jeg får Jota her. Please. Walkout. Suarez. Han jo rulebreaker, jo. Så han mener. Ok. Men det to informs. Kan det smelle her, da? Kan det det? Ok, kom igjen da, høyre. Kom igjen. Alvarez, da. Nordmann og Biron. Skipp siste. Skal vi skippe den? Jeg med, ass. Jeg med på skippe. Ok, jeg skipper den. Jeg spammer X. Jeg skipper den. Nei. Oi, oi, oi. Rank 1 kriging for det der. Er det mulig? Så, det var dagens video. Deilig å se at vi klarer å få rank 1 fortsatt. Jeg trodde egentlig jeg hadde mistet det. Men vi fikk jo ganske god hjelp da på veien, for å si det sånn. Men, skal ikke klage på det, for å si det sånn. Nei, klink igjen en like hvis du likte videoen. Abonner om du ikke har gjort det. Så med det, så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais.